Denne time to blir sikkert litt annerledes enn det en del av dere kanskje forventer. Vi sitter i første time på baktalelse og hvor øyeleggende det er, men også hvor oppbyggelig og stor kraft det er i å tale vel om hverandre og til hverandre. Denne time to har jeg lyst til å gå hakke videre og stille oss selv spørsmålet hvor, for vi sa at ord er mektige, men hvor mektigt får Jesus sin ord være i ditt liv? For ord er mektige selv. Vi er dødelige mennesker som lever 5, 50 eller 100 år. Selv våre ord lever på et vis videre, skaper noe, men hvor mektig får Jesus sitt ord være i ditt liv? Hva skaper de? Og hva er hans ord for deg? En del av dere har hørt meg om dette før, men får bare beklage. Men det er noe som ligger meg på hjertet, og som jeg tror jeg er kjernen i det som Gud ber meg om å formidle. Og starten på dette budskapet, det er nok en 18-20 år tilbake i tid. Jeg er student i Stavanger på Misjonshøgskolen. En sene kveld så tar jeg tog fra Stavanger til Bryne. Jeg bodde på leilighet i Hetlandsgården med Bryne stadion. Og den sene kvelden så ble jeg sittende på toget på siden av to stykker fra Iran. Og de sier det at det er ingen problem å være kristen i Iran hvis du bare vil holde troen for deg selv. Men hvis du vil ha Jesus som Herre, hvis du vil gjøre det han befaler deg i Bibelen, hvis du vil dele med andre, så får du store problemer. Og så sa de videre at folk i Norge kjenner ikke lenger Jesus som Herre. Og vi vil be til Gud om at han skal gjøre deg til en misjonær eller et sendebud til ditt eget folk og fortelle at Jesus fortsatt er Herre. Jeg gikk av på togstasjonen på Bryne, tenkte ikke noe mer på denne samtalen og togturen på mange år. Men omkring 2006-2007 så begynner det å leve bibeltekst inni meg, som nettopp handler om at Jesus er Herre, og at han må få lov til å være sjef i ditt og mitt liv. Sånn sett så tenker jeg at dette budskapet som jeg opplever selv har fått, det er et bønnesvar for to iranere som jeg fikk lov til å ta en kort togtur sammen med. Det er litt spennende hvordan Gud lar liv krysses. Hvordan bønnene som er bedt for lenge siden kan få sitt svar. Vi lever på mange vis i en forfallstid når det gjelder kristenliv og gudsdyrkelse i Norge. Kristen-Norge sett under ett, nå snakker jeg i de store linjene, er preget av lunkenhet og kraftløshet og umoral. Grensen mellom Guds folk og verden er på så mange områder visket vekk. Noe som var, og det skjedde utrolig raskt. Ikke for å gripe fatt i enkelting, men samboerskap, det florerer i kristne miljø. Det er liksom i ferd med å bli greit. Vi fyller oss med så mye av det samme som resten av verden. Statistisk så skiller kristne seg mest like mye som gjennomsnittet. I hvert fall i folket en del statistikker. Jeg vet ikke om det stemmer, men sånn skal det ikke være. Bibelen sier at vi er kalt til å være et hellig folk. Et annerledes folk. Men er vi det? Samtidig med dette så er det mange av oss som lengter etter mer kraft. Mer av Jesus i våre personlige kristenliv og i våre menigheter. Men det virker på noe vis som om himmelen er litt stengt for tiden.
Vi kan reise land og strand rundt på konferanser og kurs, men i så mange tilfeller så ser det ut som så lite kommer ut av vårt strev og vårt ønske om liv og vekkelse. Den setning som jeg fikk for noen år siden, som liksom har fulgt meg etter, sier det er kraftløst salt som forsøker å vinne verden med sukker. Det gjelder gjerne ikke ditt liv, men hvis jeg skal prøve å se det store bildet, så vil jeg si det er et kjennetegn på kristne, og at vi har mistet noe av den gudgitte saltkraften. Det som gjorde oss til et hellig folk, et annerledes folk. Et folk som stod klippefast i stormen, som reiste seg opp og stod på Guds ord. Og i plassen så forsøker vi å lokke mennesket til tro med sukret budskap som skal behage alt og alle. Begynn å tro, det koster ikke noe, for Gud er god. Ta det med ro. Litt moderne forkynnelse sett på en formel, men mye sant i det, men det koster Gud alt. Det koster Jesus liv, for at vi skal ha del i Guds godhet. Og så sier Jesus at den som vil berge livet taper det, men den som mister livet. Den avtalen som skjer med Gud, det er at vi må være villige til å legge våre egne liv ned. Som er kristne som har fått en ny herre i livet. En ny sjef. Det er ikke lenger mitt liv, men det er hans liv. Det er ikke lenger min vei som er det viktige, men det er hans vei. Det er faktisk ikke det viktigste hva jeg vil, men det er hva han vil. Hva vil du, Jesus, med mitt liv? Og da må vi stille oss dette grunnleggende spørsmålet som iranerne påstod at kjennetegnet kristne i Norge, eller Norge som et folk. Kjenner du, kjenner vi Jesus som Herre? Jesus sier i Lukas 6,46, hvorfor kaller dere meg Herre, Herre, og gjør ikke det jeg sier? Her spør Jesus, hvorfor bekjenner dere meg som Herre? Og så gjør dere ikke det jeg befaler dere, det jeg sier til dere. Med andre ord, hvorfor sier dere at jeg er Herre, og så lar dere ikke deres liv være forpliktet av mine ord i Bibelen? For hvis vi bekjenner Jesus som Herre, hvis du bekjenner Jesus som Herre, så stiller du deg selv i en posisjon av å være hans tjener. Og da er din og min oppgave å gjøre hans vilje. Å bekjenne Jesus som Herre, eller ikke om du tenker han er universets Herre og kosmos Herre og alle folkeslags Herre, men er han din Herre? Har du kommet inn under hans herredømme? Er hans ord forpliktende? Hans befaling forpliktende for ditt og mitt liv? Jeg tror vi kan be om vekkelse et langt liv, og vi kan synge lovsanger eller salmer, det kramper til jeg også. Vi kan gi blod, svette og tårer i arbeidet for Gud. Men hvis vi ikke kjenner Jesus som Herre, hvis ikke vi lever med han som Herre, så tror jeg alt dette strevet er forgjeves. Jesus sier selv videre i Lukas 6,46, hvorfor kaller dere meg Herre, Herre, og gjør ikke det jeg sier? Den som kommer til meg og hører mine ord og gjør etter dem, hvem han ligner skal jeg fortelle dere. Han er lik en mann som bygde et hus og som gravde dypt og la grunnmuren på fjell. Da flommen kom, brøt elven mot huset, men kunne ikke rokke det, fordi det var godt bygd. Men den som hører og ingenting gjør, han ligner en mann som la huset på bare bakken uten grunnmur. Da elven brøt mot huset, falt det med en gang, og hele huset styrtet sammen. Jesus stiller her opp to forskjellige måter å være disipler på. Ytre sett så kan vi tenke at utrolig mye er likt. Begge disse to kristentyperne hører Jesus sine ord. Vi kan tenke at de regelmessig sitter sånn som dere og hører forkynnelse. De står og bekjenner han som Herre. De ber sine bønner, de synger sine sanger. De kneler gjerne til meg med den samme alterring og mottar nattverden. Men allikevel er det en grunnleggende forskjell på disse to disippeltyperne. Som avgjør hvordan livet deres ender. I møte med stormen, som er et bilde på Guds dom. Det ene huset blir stående, mens det andre
faller helt sammen. En dag, på dommens dag, så skal alle kristenliv, alle disippelliv prøves om de var ekte, eller om de faller gjennom. Og det som var den store forskjellen med dem, det var om de, den ene kjente seg forpliktet på Jesus sitt ord. Han gjorde etter det. Ikke at han levde, Jesus sa aldri noe at han levde et perfekt liv og syndfritt. Nei, det kan ingen av oss si her. Men livet hans ble bøtt inn under det som var Guds vilje i Bibelen. Mens den andre av ulike grunner kjente seg fri til å leve på kollisjonskurs med Jesus sin ord. Hvis det passte han, eller var best sånn, eller han tenkte at det kan umulig være ment sånn. Så dette handler om en grunninnstilling til Jesus som Herre. For Jesus er Herre gjennom sitt ord. Og måten som avslører eller viser om vi har fått en ny Herre i vårt liv, det er om vi lar oss forplikte av denne boka, av Jesus sin ord her. Ja, det er ting som er vanskelig, og det er ting som vi kan ikke gå rundt og tenke på alt hele veien, men det er grunninnstilling som du vil, Herre. Vi kan begynne med de 10 bud. Enkle kjøreregler for livet. Bryter med Guds bud. Kjem på utsiden, og så er kallet til omvendelse der. Vi skal vende oss om. Vi skal bekjenne vår synd. Eller skal vi begynne, ja, men alle har vi jo noe, og far hadde det likt. Og så er det typisk for, eller det denne lignelsen også forteller oss, det er at et kristenliv uten Kristus som sjef, et kristenliv uten Jesus som Herre, er en svag konstruksjon som i det lange løp ikke kan bli stående. Det kan godt være at 100 mennesker roser den bygningen i løpet av livet. Ja, han er så positiv, han er så engasjert, og han kommer alltid på møtene. Men en storm, en dom vil avsløre om det er et hus som blir stående, eller om det var bygd forgjeves. Og hvem vil vel bruke et liv forgjeves? Hvem vil vel leve et kristenliv som er forgjeves, som Gud en dag må ikke anerkjenne, men underkjenne? Ingen her inne vil det. Jeg vil si det er litt typisk for mange av oss kristne i dag at vi takker ja til Jesus som frelser. Du kan få syndene mine, og jeg vil ha håp om himmelen. Og så sier vi nei takk til Jesus som Herre. Jeg vil leve mitt liv, jeg vil bestemme selv. Og litt sånn setninger som vi kan høre iblant oss er sånn, er det ikke bare nåde? Kom ikke her selv og si at Gud krever noe. Det er nesten som mange vil arrestere deg med en gang du begynner å tale om at Guds vilje er absolutt, og den er forpliktende. For det krasjer, men det er jo bare nåde. Ja, men det er nåde av et helligt liv. Nåden visker ikke ut Guds vilje og Guds bud for oss, men den nåden som blankpusser hjertetavlen vår. For Guds vilje er skrevet på ditt og mitt hjerte. I plassen for at budet bare skal være noe sånn ytre, du skal ikke, så skal det ved den hellige åndens kraft og Guds nåde bli, jeg vil og jeg vil ikke. Det er et kalt et helligt liv. Forpliktet på Guds vilje. Forpliktet på Jesus sine ord. Andre sier at nåde for meg er at Jesus alltid er der. For å tjene meg og møte mine behov. Hvem er i sentrum her? Det høres jo litt sånn riktig til flott, men alltid er der. Ja, med deg alle dager. Tjener meg og meg. Det blir nesten som om det blir en sånn dyrkelse av oss. Vi har fått nåde til å være utrolig egoistisk og leve for oss selv. Nei, den nåden finnes ikke. Eller andre sier, en nåde for meg er at jeg kan leve akkurat sånn som jeg til enhver tid har lyst, og gjennom alt dette vet at Gud er med meg og velsigner mine valg. Er det virkelig sånn det virker, avtalen med Gud? Jesus var Guds lam, og han kom for å bære verdens synde. Han kom for å tjene, ikke for å bli tjent, og gi sitt liv som en løspenge for de mange.
Men på den tredje dag så skjedde det noe helt fantastisk. Jesus ble oppreist av Faderens veldige makt og kraft. Og herreveldet ble lagt på hans skuldre. Gud innsette Jesus som hyrde og herre for sitt folk. Og hvis du er tatt imot Jesus som frelser, så er du kalt ikke lenger leve for deg selv, men leve for han som gikk i døden for deg. For snart 2000 år siden så gikk Jesus rundt. Og det var ikke sånn at når Jesus kalte disipler, så sa han, Peter, vær så snill. Ta meg med i livet ditt. Jeg skal ikke mene mye, jeg skal ikke ta mye plass, men ta meg med. Når Jesus sa, Peter, følg meg. Så vil jeg forandre ditt liv. Jeg vil gjøre deg til en menneskefisker. Peter, gå min vei. Lær av meg. Og livet ditt skal aldri mer bli det samme. Og Jesus er den samme i dag. Frelse og etterfølgelse henger sammen. Jesus har ikke kalt oss til å leve som hyrdeløse sauer i påvente av himmelen. Men vi har fått en hyrde og herre for å lede oss gjennom dette livet. Så vi kan nå hjem til himmelen. Vi kan ikke velge Jesus som frelser og takke nei til han som herre. For da bygger vi hus som ikke kan bli stående. Hvordan kan vi så ha Jesus som herre i vår liv? Da skal jeg gi tre punkter. Første punkt. Søk Guds rike først. Jesus sier i Matteus 6,33, søk først Guds rike og hans rettferdighet, så skal dere få alt det andre i tillegg. Vi må la Gud være Gud. Du som lengter etter mer av Guds kraft i ditt liv, du som lengter etter større opplevelse av Jesu nærvær, du må ikke avspise Gud med smulene i ditt liv. Det må ikke jeg heller. Det er sånn av og til jeg føler at vi koster smulene til Gud. Det som er igjen av vår tid, vår lidenskap, vår evne, våre ressurser. Når alle andre har fått sitt, hvis det var noe left over, Gud kan få det. Så forventer vi et eller annet sånn mirakel av det. Det er ikke sånn det virker. Søk Guds rike først. Gi det beste av din tid. Av dine år, av din lidenskap, av dine ressurser. Gi det til Jesus. Den eneste plassen han fortjener i ditt og mitt liv, det er førsteplassen til å være på tronen og til å få lov til å være herre i ditt liv. En god andreplass, en solid tredjeplass, det er heller ikke for han som er himmelens og jordens herre, og som også vil være din og min herre. Vi kristne kan ofte være gode til å planlegge. Til å legge semesterplaner, VG-planer, ja, kanskje til og med planer for et helt liv. Utenfor alvor har spurt Jesus, hva er din plan? Hva er din vei under dette? Og når planen er spikret, det er en av da fromheten kobler inn, for da vender vi oss til himmelen, og så ber vi om Guds ressurser for å gjennomføre dine og mine planer. Og hvis det er sånn vi prøver å leve med himmelens og jordens herre, så er det ikke løye om ditt og mitt kristenliv blir et kristenliv med stengte dører og mye frustrasjon. For Jesus lar seg ikke bruke som en ressurssprang for at du skal få leve ditt liv og gjennomføre dine planer. For han har en plan for ditt liv. Han har en vei du skal gå. Han kaller deg til å være en etterfølger. Da skal du få himmelens ressurser i ryggen for å leve det livet han kaller deg til å leve. Ikke for å leve et selvvalgt liv. Til å gjøre enhver ting som faller deg inn og som du ønsker. Å søke Guds rike først, det handler jo grunnleggende om bønn. Det er ikke sånn vi bare kan ta oss selv i nakken og si, nå skal jeg virkelig gjøre Jesus til Herre i livet mitt. Ja, dette er viktig, det skal jeg få til. Nei, vet du hva? Vi får lov til å be Jesus, bli du Herre i mitt liv. Jesus, rens mitt hjerte, gi meg et villigt hjerte. Ta du vekk de tingene som står din vilje imot. Jesus, bøy min vilje under din vilje. Tilgi meg, Jesus. Og så vil han akkurat svare på disse bønnene. Han vil tilgi. Han vil bøye din vilje. Han vil skape en ny vilje i deg. Han vil legge sin lidenskap ned i ditt liv. Bibelen sier, be så skal du få. Ta Jesus bord, det er sant. Han sier det, be så skal du få. Men Bibelen sier, du har ikke fordi du ikke ber. Så det er første punkt.
Vil vi leve med Jesus som Herre? Vil vi at hans ord skal være mektig i våre liv? Så må vi søke han først. Vi har ikke fått... Det er ikke sånn at vi finner en nåde i Bibelen for å leve slappe kristenliv. Det står i Titus brev, Guds nåde er åpenbart til frelse for alle mennesker. Og den oppdrar oss til å si nei til de ugudelige lystene. Til å leve i hellighet. Hørte dere den? Guds nåde gir kraft til å leve i hellighet. Til å si nei til noe. For å kunne si ja til Jesus. Ja til Guds vilje. Søk Guds rike først. Neste punkt. Vil vi leve med Jesus som Herre, så må vi høre og gjøre etter Guds ord. For hva er det Jesus befaler oss? Hva er det han vil? Det er jo det som er fantastisk med Bibelen, at på så mange spørsmål, på så mange områder, så får vi et krystallklart svar for hva Jesus vil. Hva han er befalt. Hva han krever av oss. Hva han vil med oss. Og det unike med Bibelen er at den gir oss ikke bare lys over hans vilje, men den gir oss også kraft til å leve etter hans vilje. Jesus sier i Matteus 4,4, mennesket lever ikke bare av brød, men av hvert ord som kommer fra Guds munn. En gang for mange år siden jeg skulle tale over kraften i Bibelen, så jeg for meg den forsamlingen når jeg forberedte meg, om jeg var i stillhet eller i bønn eller over Bibelen, det vet jeg ikke. Når jeg så de kom kjørende i flotte biler, de hadde flotte klær, men når de gikk ut av bilene, så var de radmakere, de var sultefôret, det var sånn at de... Det var en kraftanstrengelse å slepe seg over parkeringsplassen og syke ned i stolen. De var helt utmattet. Og for meg så ble det en sånn bilde på, ja, er det situasjonen for mange av oss kristne? Vi sultefôret på Guds ord. Og derfor mangler vi den åndelige kraft og vitalitet som vi kun kan få hvis vi spiser Bibelen. For det er mat for oss. For vi lever ikke bare av brød. Akkurat som ungene mine, hvis jeg systematisk nekta de nok skjeve, grøt, morsmelk og middag, så kunne ikke de vekse opp til å bli de sterke mennene og damene som de kan bli. Det ville hemme utviklingen. De ville mangle styrken. Det samme gjelder også for det åndelige livet, bare en annen mat, det er Guds ord, sier maten. Skal du nå fram til manns og kvinnes modenhet i Kristus? Skal du som Abraham ha trusblikket så du ser veien der ingen vei er? Så trenger du å spise rett mat. Du trenger å ete Bibelen. Og så trenger du å gjøre etter den. Ikke bedra deg selv som står her. Dere må gjøre det ordet sier, ikke bare høre det. Alt dette vet djevelen. Han vet hvis han bare kan få lov til å lukke Bibelen for Guds folk. Stenge den igjen for oss, legge den litt til sides, for nå skal vi satse på noe annet. Så han er ikke redd for våre påfunn. Og når Jesus skal forklare noe av hemmelighet med Guds rike i verden, så forteller han lignelsen om såmannen. Såmannen sår ut såkornet sitt. Såkornet, forklarer Jesus, det er Guds ord. Og der det blir tatt imot og gitt rom i livet for å ligge i hjertet i den gode jorda, der skapes det en kolossal haust, en avling, en forandring. Gud forandrer verden med sitt ord. Og han har bestemt å forandre ditt og mitt liv med sitt ord. Det er kraft i Bibelen, men det må få lov til å ligge i hjertet ditt. Vi må spise det, vi må bære det med oss, vi må leve i det. For da bryter Guds rikeskreftene fram. Da åpnes trusblikket så vi ser Guds vei. I plassen for at vi går og halvsjangler og søver og sløver oss gjennom livet. Og tenker, ja, vi er i hvert fall frelst. Skal vi leve med Jesus som Herren, så trenger vi å høre hans ord. Kjenne hans vilje og gjøre etter det. Og for det tredje, jeg bare følger litt mer på tida her. Skal du og meg leve med Jesus som Herre, så trenger vi å leve et liv i lyset. Det er jo fantastisk å se våren nå som er kommet. Hvordan den skaper liv. Som bonde så elsker jeg jo å se at kjelvene mine vekser. Graset vekser er jo fantastisk. Jeg liker ikke like godt å se høymolen som reiser seg. Men det er fantastisk hva kraft som ligger i lyset. Det er liv i lyset. Fotosyntesen, det er livsprosessene som gir naturen liv. Det er så avhengig av lys. Skru av lyset. Steng solen. Det blir dødt.
Og som kristne så er vi kalt til å leve og vandre i lyset. Hva vil det si? Jo, det vil jo si at vi ikke fjusker med Gud, vi er ærlige med livet. Og skal vi være ærlige med livet overfor Gud, så kan vi ikke unngå at vi bekjenner synd. For vi synder alle. Skal du og meg ha Jesus som Herre, må vi være villige til å kjempe mot synd i vårt eget liv. Ikke bare snakk om alt som er galt i verden, men snakk litt til Jesus om det som ikke er rett i ditt liv. Bekjenn det. Det står i Hebreerne 12,4. I kampen mot synden har dere enda ikke gjort slik motstand at det gjaldt livet. Det er en kamp Gud kaller deg til å stå i. Han kaller deg til å vandre i lyset, der du blir fornyet. Der hans sønns blod renser deg ifra all synd. Der det er livsprosesser, der det er åndelige prosesser som fornyer deg, som gir deg kraft til å leve foran. Men i det at du vandrer i lyset, skal du få lov til stadig å få bekjenne din synd. Legge det av deg. Det som tynger, det som dreier blikket ned, det som får deg til å bli opptogen med alt annet enn det Gud har kalt deg til. Legg det av deg, så Jesus. Stå i den kampen. Når vi kjøpte gården i 2005, så fulgte det med et gammelt heimahus. Dere har sikkert hørt det før, men jeg forteller det igjen. Gammelt heimahus, der det totalt, hvis du rekner med alle soverom og ganger, var 21 rom. Og det var helt utrolig, for de sto helt tomme, for man hadde ryddet ut den gamle forrige eier, så de sto tomme. Og på den tiden så var vi en liten familie, det var meg og kone og en unge, så jeg sa til Hege at her er det muligheter, her kan vi løpe på med unge. Og du kan jo si at vi har løpt litt. Men samtidig med at du har så mange tomme rom, så er det utrolig lett hvis du kommer litt bakpå i vega, for overraskelse, besøk, eller skal ta en litt sånn kjapp rydding, så at du bare samler sammen litt rot, hiver det inn på et tomt rom. Og så er det helt utrolig hvor fort du kan fylle et rom med rot. Det er mest sånn at du må knikke deg av, er alt det mitt? Og sånn kunne meg og Hege holdt på, vi kunne fylte opp et rom med rot, vi kunne sløkt lyset, stengt døra, og så kunne vi gått videre. Sånn kunne vi gjort det fra etasje til etasje, fra rom til rom. Og til slutt så kan vi lage en eller annen sånn livsløgn at det er fantastisk bare å leve på denne store yttergangen. For da er det så kort vei hvis vi skal ut på noe, vi er rett ute, og folk kommer rett inn. Resten var bare avstengt. Vet du hva, for å trekke parallellen over, sånn kan det jo bli i ditt og mitt liv med Jesus. Hvis det er området der vi stenger lyset ute, der vi stenger Guds vilje ute, der vi velger å leve i synd, vi vet at Jesus har sagt, men dette her greiene med, det er ikke noe med kristenlivet. Dette her nedbrytende begjæret, nei, det er ikke noe med kristenlivet. Denne her pengegriskheten, denne hardheten mot mine foreldre, eller hva det måtte være. Vi velger oss å stenge av der om og si, vet du hva? Det er ikke noe egentlig med, det er ikke så viktig, det er i hvert fall ikke noe med Jesus å gjøre. Og så er jo synd den naturen at den sprer seg. Sånn kan man tenke at rom etter rom blir fylt opp med rot, med synd. Med sløkker lyset, eller lyset går av seg selv, stenger døra. Og til slutt så lever vi liksom bare for å være i bildet på den store yttergangen. Og så står Jesus gjerne på utsiden av døra og sier med, Jesus, du er Herren min, men du kan ikke komme inn, for her er det så stengt. Og vet du hva, hvis det er sånn vi lever med Jesus som Herre, så er det ikke løye om det er mye Sølve og lide Jesus i mitt kristenliv, eller møye deg og lide Jesus i ditt kristenliv. For Jesus trenger adgang. Han er din Herre, han er husets Herre. Og det fantastiske med Jesus er at han vet at du og meg, vi har ikke sjans til å frigjøre oss selv. For den som gjør synd, blir syndens trell. Sånn er det. Men han trenger bare adgang. Jesus kom inn. Og så sier Bibelen at Jesus kom for å sprenge lenke og sette fanger fri. Og det gjør han den dag i dag. Hvis du har stengt av området i livet ditt, hvis du har gitt synd makt, så ikke prøv å fikse opp selv. Så har Jesus kommet inn. Kan du tilgi meg dette, Jesus? Du ser jeg er bundet på hendene og føtter. Jeg har mistet frimodigheten og gleden. Og kom inn, Jesus. Så vil Jesus komme inn. For han elsker deg. Han er allerede dødt for de syndene som nå binder deg. Det er så med nåde og tilgivelse å få, men han trenger adgang. Jesus, kom inn. Dette tror jeg fullt og helt og fast på.
Jeg tror på muligheten for tilgivelse, for å bli fri igjen og igjen og igjen. For Bibelen sier, hvis vi bekjenner vår synd, så er han trofast og rettferdig. Så han tilgir oss. Jeg tror også at du kan miste hele kraften, hele gleden, hvis du velger å stenge et rom bevisst i ditt liv. Og jeg tror at i det lange løpet så setter du evigheten på spill. For det blir ikke bare det ene rommet. Så skal vi leve med Jesus som Herre, så må vi leve i lyset. Men det er jo, det kan være vondt å være i lyset, for det avslører, men det er utrolig godt. Det er der friheten er. Det er der livet. Det er der fornyelsen er. Det er der gleden i Herren er. Det er der Jesus har kalt oss til å være. Ja, vi må runde det av her. Hva slags hus bygger du? Hva slags disippelliv er det du har lyst til å leve? Hvis du nå forstår, eller hvis den hellige ånd opplyser deg, og du blir minnet om at ja, jeg har stengt dette rommet for Jesus, så ikke bare tenk, ja, det var en interessant tale, men husk Jesus, hvorfor kaller dere meg Herre, Herre? Og så gjør dere ikke det jeg befaler dere, det jeg sier til dere. Omvend deg til Jesus. Gjør det i kveld. Bekjenn. Be Jesus komme inn i det. Tilgi deg. Dette gjelder også det vi startet med, så baktalelse. Det er så aktuelt for så mange av oss til å bli noe vi lever i, noe vi godtegger. Men si heller i kveld, Jesus, tilgi. Rens tunga mi, rens hjertet mitt. Jeg tror det her kampen står i ditt og mitt liv. Og vi er villige til å leve med Jesus som Herre. Og vi er villige til å gi han den plassen han fortjener i livet. Og vi er villige til å la vårt liv bli bødd inn under ordet, under denne boka. Og vi er villige til å vandre i lys og bekjenne synd. Jeg tror det her, egentlig alt det andre i kristenlivet er frukt av hva vi velger her. For Gud ønsker å kle et folk i kraft. Han ønsker å reise opp et folk i Norge som er lys og salt, som er annerledes, som lever hellige liv. Gud ønsker å fornye sitt folk. Gud ønsker å bringe frelse ut til de fortapte i Norge gjennom sitt folk. Men det skal være et folk som lever med Jesus som Herre. Som vandrer i lyset. Som forplikter seg på ordet. Jeg startet med å si at det er forfallstid vi lever i. Den parallellen kan vi se så mange ganger i Det gamle testamentet. At Guds folk faller ifra, Guds ord blir forkastet, Guds herredømme blir forkastet, så kaller Gud til omvendelse gjennom sine profeter. Og når folket tar imot kallet til omvendelse, ydmyker seg og bekjenner sin synd, så er Gud trofast, han tilgir. Så han frigjærer sitt folk. Da i Det gamle testamentet ofte for de folkeslaget som har fått makt. I vår tid for synd som har fått makt. I for djevelen som har bundet oss. Gud frigjærer. Og reise på ny opp folket sitt. Det ønsker Gud å gjøre i vår tid. Han ønsker å reise opp et folk. Gud reiser opp et folk for deg. Gud reiser opp et folk for deg som står sterkt i ditt ord. Som bekjenner det de tror. Som går på det de tror. La oss be. Kjære Jesus, jeg ønsker bare å bekjenne, og vi ønsker sammen å bekjenne at du, Jesus, er Herre. Og du fortjener å få lov til å være Herre i mitt og i våre liv. Og Jesus, tilgi meg og tilgi oss at vi på så mange områder og på så mange vis har valgt våre egne veier framfor din vei. Vi har søkt vår vilje mer enn din vilje. Lyttet mer på våre egne og menneskes ord enn ditt ord. Og Herre, jeg ønsker å bekjenne at vi som kristenfolk, vi er på
på mange vis fanget i synd. Djevelen har fått makt, og på mange områder ligner med verden. Men Jesus, det er ikke sånn det skal være. Det er ikke sånn du vil ha det. Det er ikke sånn for et indre menneske lengtet å leve. Så jeg ber deg, Jesus, for ditt store navns skyld, gjør oss fri. Fri med ditt blod, fri ved ditt ord, fri ved din ånd. Vend du hjertene våre tilbake igjen til deg. Frigjør oss ifra den synd som har fått makt. Sånn at vi med din nåde kan være et hellig folk, et annerledes folk. Som gjør dine gjerninger og vitner om hvem du er. I Jesu navn. Amen.